Først så var vi jo der og kikket, parkerte der. Ja, det husker jeg. Det var ikke noe sånn kult. Og så gikk vi langs veien, og så vi det. Dette her er da en plass som heter Hopeskogen. Her var det en svær brann på høsten 1992. Jeg tror det var høsten, eller kanskje det var sommeren. Svidde av alt som heter skog på den siden av veien. Det så jo helt avsindig ut, alt grønne her var bare liksom svart. Ja, det var helt svart ørken. Og litt, de klarte å stoppe det på den siden der, da. Det er ikke så veldig mye svidd på den siden. Men alt dette her er jo faen meg så har grodd opp etter 92. Etter høsten 92. Men Hordanes landtre står fremdeles. Ja. Kult. Ja, det er fett. Det vil alltid bli slag, skog og bortfor. Kampen mellom godt og ondt er tidløs. Men jeg Tok jo bilder av hverandre, det var vittig. Det var liksom nivået det var på. Med kamera og tok bilder liksom en og en. Høsten 92 så var det jo selvfølgelig ingen trær. Kun døde trestammer, helt sånn forvridde. Det var veldig tøft. Så det, that is the very tree, ja. Og siden en gang har skogen blomstret, og vi har visnet. Skogen blomstrer og vi har visnet. Det er vittig da, hver gang jeg kjører forbi her, mellom Haugesund og Bergen, så er det Hordanes land. Det er noe for Haugaland Reiserådet. Ja. Hordanes land turisme. Come experience the tree from the album, ja. Så burde det ha sånn plakett på fjellet da, selvfølgelig. Ja, kom igjen da. Ja. Det er for meg elendig, er det faktisk. Jeg gnient ikke av det, altså. Ja, det er dritdårlig gjort, altså. Kom igjen, det var litt raust da. Ja. Kanskje en statue, i hvert fall av oss to da, siden vi holder på ennå. Det er jo der. Ja, det er. Sant? Hordanes land, den er jo en klassiker liksom, i scenen. Den er jo liksom en mix mellom å være litt mer rocka, som er Alfader og Odin, til å vise band på sitt aller mest storslagne, sånn som Slaget i skogen bortfor, som er jo et langt mastodontverk, liksom, som, ja. Men også en videreutvikling av de symfoniske elementene fra Yggdrasil. Arrangementdelen begynte å bli på en måte mer viktigere og mer fokus på liksom atmosfære og skape liksom en slags stemning da, nesten en sånn landskapsmaleri med musikk på en måte. Den var jo hakket opp, synes jeg. Det var liksom da det begynte faktisk å lese liksom reviewer i forskjellige metal science institutter og sånt, at de hausa en ganske bra opp, husker jeg, at det var liksom, her var det ting som var på gang. De hadde jo egentlig signert for Death Like Silence, plateselskapet til Aarseth i Mayhem. Men de hadde ikke nok materiale til en hel LP, så han lånte bort materialet til Candlelight, et selskap i England, som ga den ut, og som da senere også slo sammen med første EP-en til Emperor. Så der har du liksom den første sånn ordentlige sandwichen da. To av Norges da ukjente, men etter hvert meget kjente norske proto-primitive black metal-band. Emperor tok jo virkelig fyr med de to første platene sine. Det er jo gigantisk. Det var jo kompiser av oss, og de kom jo over her til å spille en konsert. Så det var jo det blant de folka sammen med Bergensgjengen som holdt mest kontakt med. Da. Split-CD var jo ekstremt vanlig før i tiden. Du hadde split 20-tommere, split demoer og split CD-er, split LP-er. Så det var et veldig vanlig promoverktøy på den tiden. Og det var mye mer jobb på den innspillingen der enn bare på Yggdrasil, liksom.
Så det husker jeg godt at det var liksom, yes, nå, det her må vi gjøre skikkelig liksom. For det skulle jo være en utgivelse, det var første liksom plateutgivelse, så det var liksom, ja, det var liksom litt stort. Det virket litt fjernt når jeg tenkte på når vi begynte å øve på at det her skulle på en måte bli en plateinnspilling. Det var, ja. Jeg tror ikke så mange av oss som tenkte på det i starten, det var bare liksom bare for lagd, bare spille musikk og ha det gøy. Da bodde jeg jo fortsatt i Etne. Ja, stemmer. Hovedsakelig. Som ikke er veldig langt ifra Ølen, kvarterskjøring. Ja. Og der var jo da Lydloftet studio som var liksom litt sånn proft, regionalt. Så det er jo de folka som i dag er blitt ABC-studio. Oppe i annen etasje der. Det var bookingsentralen til Jørgen Skeie Konsertkompaniet. Artistsentralen til Frank Ove Davidseth. Og så hadde vi kontrollrommet i de 4 vinduene der. Og så i bakkarta så var det jo opptaksrom. Det var jo små forhold, og så var det gitaranlegg i gangen og sangboks i midten. Ja. Og så var det røykerom. Overalt? Jo, ja, det var jo det for noen, men det var liksom litt livredd når det kom vikingrockere da. Nå hadde jo litt stor respekt for akkurat den gjengen der da. For det låt jo seg kulere. Det var jo opp et steg for oss da. Ja, men dere har jo vært i manns forskjellige studioer. Jo, vi hadde jo først så var det jo Slakthuset i byen, sant? Ja, ja. Det var jo sånn 8-spors. Ja. Og så var vi på Karmøy på Svein Sjøen, ja. Ingenting vondt å se om mikromusikk, men vi var vel egentlig et par hakk opp selv i tillegg da. Både altså, musikalsk og arrangementsmessig, og bandet hadde jo fått mye mer respons. Det var litt sånn forventninger. Og det her var jo en konkret det var ikke en demo, det her var en konkret innspilling til en utgivelse. Så det var jo et mer skjerpet fokus. Vi visste mye mer da hva slags lydbilde vi ville ha, men vi var mye mindre. Vi hadde fortsatt ikke liksom peiling på liksom hvordan vi skulle få det, men jeg tror vi nok klarte å forklare det bedre til han i studio da. De var ikke like overrasket over sounden. Nei, de hadde jo kanskje gjort en del mer forskjellige ting da. Var det Reinhardt var det første dagen. For å vise hvor lite sjokkert han var. Etter man hadde kjørt gjennom åpningslåten Slag i skogen bortenfor en hel gang. Da. Den er jo 12 minutter pluss. Ja, han er noe sånt. Så de kom inn og ingen respons fra kontrollrommet. Så vi kom inn der og rett og slett satt seg til å kubbe. Men det var ikke lavt, det volumet. Nei, det var ikke det. Det var kanskje en søndag også, det er mulig han ikke gikk og la seg klokka 10 på lørdagen. Husker det var starten, men det brøt isen på en fin måte. Det er jo faen meg 26 år siden. Du spiller jo de samme låtene, de er fortsatt med i settet. Da. Ja, de bør jo det. Ja, to må de faktisk spille med jo det er ganske absurd. Relativt hyppig. 3 låter på 30 minutter sammen, litt over 30 minutter. Ja, det var ene var jo sånn 13,5 eller noe sånt. Det var ikke så lett for oss å vite hvor vi var i greier, men dere hadde jo figurerne, så dere visste jo nøyaktig hvor det var. Du hadde roen, for jeg husker når vi kjørte gjennom den lange på 13. Ja. Det var jo søndag morgen dette her, vi begynte. Sikkert utrangler da, jævlig gøy. Vi kom inn igjen i studio, for det var så stille. Rennet! Så langt fra høyttaleren, det var høyt, altså. Co-teknikeren lå og sov. Tenkte vi, han her har godt sovehjerte, altså. Ja, nei. Eller roen. Vi ble jo litt sånn sleten, ikke på grunn av musikken, men jeg jobbet som snekker da, og satt mye på taket og kom ned på kveldene og skulle i studio, så det var jo helt dødtrøtte opp klokka 7 om morgenen og så holde på etter klokka 12. Anbefales det etter en lang arbeidsdag, 5-6 timer med en svein. Ja. Det er altså kjappeste låter. Men du sovner lett da, vet du. Jeg husker, det var kjekt når det var spilt inn på bånd. Det var liksom hele bandet og alle teknikerne var alltid involvert i miksen. Ja. Du trengte jo never til å mute sporet. Det var en slags koreografi, det er dans. Opp med den. Det måtte planlegges, det vet du. Ja. Så bare ønsker man hadde litt større studio til dere for det. Dere var jo så gode spillere. Det var jo, vi synes jo det her var... Ja, det var jo svære det. Litt krøkkete trommelyd i forhold til nå. Nå låter det litt mer åpnere. Folk, altså de snakker jo om det som liksom helt ultimat. For det er jo så
rått, liksom. Sant? Ja, ja. Og metal har jo blitt, til og med black metal, har jo blitt enormt sånn klinisk og Ja, det er ikke så bra det. strukturert. Så det, Polert og helt sånn. Ja, nei, folk digger jo det der rabalder, krigstromme, Ja, ja. alt det er jo, men det er jo, det gruver jo, og det svinger og Kan beveger vite det. seg, men det er liksom, Det er jo akkurat det da, det beveger seg faktisk, i Det er litt motsetning sånn- til Ja, ja. dagens produksjoner. Så. det er sånn sky av lyd, liksom, som bare buldrer, det er jævlig fett. Rå energi, rett og slett. Vi liker det. Så det var ganske sånn intenst, det var ikke mange dager det var, 2 eller 3 dager. Ja. Altså 2 dager innspilling og 1 dag mix. Og, Ja, det var tider det, altså. Dødsfett. ja, det var det altså. Det var en stor greie for oss, som sagt. Så bodde vi hos dere i Njetene. Bodde i Njetene, ja. For Mordi og Kåre var på en eller annen tur. Ja, det er jo ferie, tror jeg. Ja. Da var liksom første gang jeg følte at jeg liksom, om jeg ikke hadde kontroll, da, men at vi var mer aktiv i den her selve innspillingsprosessen. Så det gikk ganske fort liksom, i gradene der fra å være helt sånn newbie og ikke skjønne noen ting til liksom, ok, nei, vi må ha det sånn og sånn, og den må høyere opp, og det her må liksom, ja, vi hadde mer klare retningslinjer da, på hvordan vi ville få det lydbildet vi ville ha da. Litt mer presise trommelyd da, at det ikke skal være så buldrete, men liksom at det skal være litt mer definisjon. Men hvordan var trommene mikket opp da? Jeg husker ikke Nei, det. det var vel Var det ommikker? 9-10 mikker. Ja, det var sånn mikk på hver dings, Ja, liksom. og så fram og bak stortromma, under over skarp ambient. For det Og er så et eller annet var det veggpaneler, eller hva var det? Var det sånne harde trepaneler, eller var det bare demper? Det husker jeg ikke. For vi gjorde noen små forbedringer, for det ble jo ganske, det første produksjonen så var det var jo, lyden forsvant inn i veggene. Og så hadde vi noen naboer her som saboterte oss da. Og det også. Sikringene til kontrollrommet lå i den leiligheten, Ja, så de drev og tok sikringene midt i produksjonen. Ja. Så det var de ned og ut og kjefta og få på sikringene. Stilig da. Og mus i veggen som gnagte av hovedkabelen til bombemaskinen. Det forsvant etter et spor, forstod ingenting, og etter 14 dager så tok de åpnet veggen. Og da hadde jeg mus og gnagt av nesten hele kabelen. Slag i skogen bortenfor på Hordaland og sånn der. Nå har vi gjort med en sånn Roland E15. Den har dessverre ikke en sånn synthesizer som gjerne var en bra plass å starte da, for unge folk som vil spille keyboards. Og der var det greia at tempoet på den plata der var egentlig bestemt av hvor fort den rytmeboksen gikk. For den hadde et program som het Country, og det var liksom basstrommeslag, skarptrommeslag. Og satte den på full gass på 200 et eller annet BPM, så høres det nesten ut som sånn full pinne på kjent black metal. Så der var liksom den laget. Så da satt jeg med sånne hysteriske overganger og sånn kongas-opplegg. Sånn som på disse her som spiller enmannsband på danskebåten. Og så satt jeg og spilte gitar til det. Ja. Den ble jo veldig bra. Det er jo Yggdrasil for så vidt også. En ting som vi driver og trykker opp på vinyl og blir gitt ut i forskjellige format for samleren. Noen diehards mener jo at lydestetikken der er liksom helt briljant. Ok, ser den hvis du er liksom på jakt etter noe som er veldig sånn tidlig og uferdig. En god jobb der, synes jeg, både band og studio, altså. Og så coveret. Og det er en fyr som tegner. Vi fikk tilsendt testpress og greier. Jeg hentet på postkontoret her i Etne sentrum. Det var ganske stort. Det var vel i mai 93. Da fikk vi testpresser med cover og sånt. Det er fremdeles et ganske sterkt øyeblikk å tenke tilbake på. Det var jo noen hadde drømt om ganske så lenge.
Egen vinylutgave. Og den gangen var det jo vinyl som det fremdeles var hovedformatet da. Ja, det var det. Og så CD-en var liksom sånn ekstra. Ja, det var ekstra. Det var en split-CD sammen med et annet band. Sånn. Og så fikk vi jo et Candle 001. Det var jo litt stilig. Det var den første utgivelsen på det selskapet. Ja. Han har jo solgt noe grassat da. Ja, det ble gitt, Mer enn vi vet, men... ja, den ble gitt på sånn split. Altså, det var separat vinyl. Og så var det 2 sånne minihjelper på en split-CD. Split-CD var ganske vanlig på den tiden. Og den split-CDen har jo solgt helt ekstremt. Han var liksom vært turnert i Japan og Malaysia. Alt det der. De kommer alltid dragende med den der. Alltid et par folk på konsertene som liksom 40 pluss, forteller om når de var, Men finnes det 15-20 år og bestilte. Ja, den vinylen, den finnes da. Du finner den på disk også, men den er dyr da. Det er sånn der 500 euro. Ja, det er en fest det. 5.500 kroner. Fest i utlandet. Så den ble jo sånn samleobjekt. Ja. Men det var jo bare 1000 eksemplarer av den. Ja. Demo er jo demo, og den var jo i sirkulasjon i undergrunnen, og den var jo omtalt i fanziner og mindre blader og sånt, og til salgs på Shabby og via post, men Hordanesland var jo utgitt på et selskap som hadde promobudsjett, og selvfølgelig, da fikk du jo plateanmeldelser, så det var jo klart helt noe annet enn det som hadde drevet på med før da. Ikke mainstream fremdeles undergrunn, men nådde jo ut til vanvittig mange flere folk, ikke sant? Og spilte min fullengder mindre enn 1 år etterpå. This is all power. Det begynte virkelig å rulle på etter utgivelsen av Hordanesland, definitivt. Og da var vi liksom, da hadde vi liksom en fot internasjonalt, litt opp forbi undergrunnen. Ja, nå med Enge skole. Så det var første skoledagen med moderen. Og de spilte inn Hordanesland i Lydloftet. De folka har da gått sammen med lokal lydkompetanse herfra. Blant annet noen karer som gikk i klassen over meg her og bort på der. Så startet de et studio lenger borte i sentrum, som dessverre brant ned. Så fikk de kjøpe denne her, gamle skolen. Og der har de bygd studio. Så kontrollrommet er jo der jeg satt på pulten og hadde... Ordfag? Jeg vet ikke om jeg hadde det her. Det var vel borte på ungdomsskolen, vel? Ja, det hadde ordfag på Barneskolen? Barneskolen, Ja. Så det er jo en slags sirkel. Og hvis du snur det bak deg der bodde musikklæreren, som også på en måte har blitt viktig for Enslaved, Morten Odén. En musiker, en veldig dyktig musiker som ble flyttet til Etne for å bli musikklærer. Jeg ble så enormt begeistret for den analogsynten hans da. Jeg trykte på den og lagde støy. Stakkars fyren solgte den til meg for 500 kroner, så fikk låne av moderen. Det har jeg da hørt flere ganger jeg har vært tilbake i Etne, at han angrer på det den dag i dag. Den har vi brukt på Brukt av masse. nesten alle platene. Det dytter oss jo kraftig i retning av det mer eksperimentelle. Å ha en sånn en. Publikum var jo altså så maksimalt uinteressert i det vi holdt på med, at det var jo, altså vi skjønte ikke hvorfor vi var der engang. Kom neste band på sånn, og det var en sånn mellomeuropeisk orkester med trekkspill og hornhjelm. Og folk gikk jo totalt bananas, ikke sant?